Hi, Arasaman. Sawadee ka. Now, yeah, I eat pizza noodles. You can say then amazing. I say that amazing in pizza noodles. No, the what all we have and then like and rice. We book rice hay la husa and like sofin ha. Say ha. Then we have a and more na the book rice. Then a lot of big thing on my part for Nera to talk again. The sample feed. No, akala the first time I come, the first gang I owe, eh? Say ha, the run he sample feed. A umroda. Say ha, umroda in a festival in a end. The ha end gang I owe, eh? Say, sample feed. Say, we have festival or master thing.Vi kan komma och tack bida, kämpefin. Det är ikväll denna första dag är 30 januari. Vi ska ha denna beta om, jag vet inte hur många timmar. Men imorgon vi har matcha mång om 60 personer. Vi ska ge dem mat och massa ting om detta. Så här. Den, vi ska se på mång och byggning här. Så fin. Ja.Kjempefinen. Hvis du kommer til Thailand, du kan komme her om en gang i året. Vi kan se på den alle folk som bor her i Wang Pikun Pisanurok. Det lager kjempefin hos deg. Ja. Og se på det dagen. For å bruke banan til og printe seg også.Og du kan se på foran, vi har om, vi i Thailand, vi har respekt om ris vi spiser. Vi lager ris, farmer ris. Men alle kommer her, skal vi respekt og bedre på beklage så mye vi bruker ris og spiser. Mange ganger vi spiser ris, men vi kaster bort, men ikke bra den, fordi ris ikke lett å bygge.Og har ris kommet. I dag alle kommer hit skal den beklage så mye. Vi har først at det kommer, vi har booket litt gi penger til området her, og kommer litt del og den bedre her. Etterpå det kom inn, vi har den, så alle sammen skal komme bedre. Jeg har gjort den og ferdig. Ok, den er ferdig. Vi, kan vi se alle den?Området, det er ferdig. Nå ettermiddag, kjempefin område, denne naturen her, kjempefin. Den. Ha en fin dag. Ha det.